Da vi offisielt I gang med første episode av Afterplant. Vi kommer til å ha ulike temaer hver uke. Jeg har gjerne lyst til at dere publikum skal komme med innspill til hvilke tema vi kan ha I ukene fremover. Og da må dere bare ta kontakt med meg på Twitter, som står under bildet mitt her nå, og komme med eventuelt forslag på hvilke tema eller hvilke personer vi kan hente inn for å gjøre dette interessant da. Tema for første episode, det Telenor-ligan I fjor, altså vårsesongen 2017. Og da har jeg fått med meg mannen som I mine øyne var MVP, Most Valuable Player, I fjor. Nemlig Jasmet Gill, var det rett? Det var rett, vet du. Ja, men for dere mest kjent som Rosie. Så da synes jeg, Rosie, at du bare kan starte med å introdusere deg selv. Hvem du? Hva driver du med? Og kanskje litt hvordan du kom inn I CS-scena. Ja. Som Tommy sa, så heter jeg Jasmet. Litt vanskelig navn å uttale, men man klarer det hvis man går inn for det. Jeg jobber innenfor IT, Telenor. Og ja, stort sett bruker fritiden min på CS for tiden. Og da stortivist med det. Startet med CS ganske lenge siden, vil jeg si. Det var, tror jeg snakket om I 2005 eller 2004, da jeg startet med 1.6. Men jeg spilte det kun for morros skyld, da. Så det var ikke noe organisert lagspill, for å si sånn. Sluttet med det. Ganske sent, sånn 2010-2011, og fokuserte litt på andre ting, blant annet militær og studier. Og så valgte jeg å da teste CS på nytt igjen etter all den der hypen som var rundt Major og alt sånt I 2015. Mm. Det jeg synes litt interessant med det da, og det har vi pratet om tidligere også, det at jeg husker når jeg begynte med CS selv, så liksom synes jeg at alt at et lagaspekt da, det med at du kommer forberedt inn til matcher, at du har prakka inn visse techs, visse smokes, var det mest spennende da. Mens du var jo ikke, I hvert fall ikke for meg, kjent for å være på en måte sånn spille noe spesielt klaner og sånn, mens kanskje mer sett som en sånn pugger I ESA. Hvorfor ble det sånn? Nei, det var jo egentlig bare fordi jeg spilte for å ha det gøy, og det var på en måte ikke så mange lag som ville, eller det var ikke så veldig mange lag som ville ha meg I Norge da, så jeg spilte litt I sånne utlandske team, og vi gjorde det ganske greit, men det var mer sånn mix og pug, og det var ikke sånn organisert. Vi prøvde, jeg tror jeg lagde et team med Andersen, som spiller I Demise nå, sånn nesten Hellberg. To år. Hellberg, ja. Et og et halvt år siden, og vi gjorde jo ganske greit, sånn, egentlig. Vi slo jo blant annet Panthers, og så slo vi en god del lag som er ganske gode I dag, da. Så det var på en måte litt av det at jeg ikke hadde noe tilbud, og det var på en måte ikke, ja, fokusert litt mer på jobb, og jeg synes det var litt sånn startfasen av CS, og bare teste og prøve og bli litt bedre og litt sånt. Ja, for jeg husker du sa til meg på Coop-en, spurte meg om hvorfor jeg aldri hadde plukket deg opp, eller spurte om du ville være med eller lignende. For det jo litt sånn, jeg har jo på en måte, I hvert fall når jeg startet med CSGO, da vært litt på utkikk etter, og ikke, føler ikke at jeg veldig redd for å ha tatt inn spillere som ikke har CV-en full. Nei. Så lenge de har motivasjon, at de har hjernen, altså at de skjønner det at det et lagspill eller lignende. Ja. Men jeg må innrømme det at jeg synes det kanskje litt vanskelig å finne dere, da. I hvert fall sånn som du, jeg liksom sånn, jeg visste, liksom, hørt Rosie og sett at du gjort det bra I ECA-pugs og sånn, men sånn RVS og sånn, det jo I mine øyne ikke noe viktig overhovedet. Men har du tips til folk som kanskje litt der du at de spiller kanskje Gathers, at de spiller solo queue, ECA, Faceit, lignende. Hva skal man liksom gjøre for å komme seg inn i et lag, da? Altså, greia at vil man virkelig, så får man det til. Det bare det at det kan ta litt tid. Det tok for meg to år, faktisk, før jeg kom inn I miljøet og på en måte gjorde det greit. Men
Gadder er jo, jeg spilte ikke Gadder for eksempel, og det er jo en vindu til bedre lag da. Absolutt, for da får du på en måte sett hvor ferdighetene ligger, og det er en god del folk som blir sure når du eier dem på Gadder, og da er det på en måte, da har du startet et sted, tenker jeg da. Ja, samtidig så blir du også tvingt, altså folk blir tvingt til å spille med deg på en måte. Det hørte litt feil ut, men du tar med dem du vet treffer greit, sammen om dem, altså om du kjenner dem eller ikke, har de 30 flags i Gadderen før, så tar du dem med liksom, så du får på en måte sjanser, selvfølgelig. Ja, altså jeg kan telle på to, eller jeg kan telle på en hånd spillere som jeg aldri har hørt før som har gjort det bra i Gadder, og som jeg gjerne hadde spilt med på nytt igjen. Ja, ikke sant. Så de er der altså, men ja. Og det ser vi litt eksempel av sånne, for eksempel Undead Warrior da, var jo også litt sånn, aldri spilt en klan tidligere, og var en av de høyeste rating i fjor til Nordligan. Så det er jo mulig. Absolutt, absolutt. Absolutt. Ja. Hvordan spilletype er du? Hvem vil du eventuelt sammenligne deg selv med fra liksom pro-scena? Jeg spiller ganske... Jeg har egentlig vært ganske sånn veldig aggro-spiller. Jeg liker å rushe og litt sånt. Men jeg endret meg litt i denne sesongen her. Prøvde å på en måte spille mer på nade, spille mer support-aktig og la andre spillere ta den rollen da. Jeg har sett en god del demoer på Valde, for eksempel i Heroic. Han har ganske lik spillestil. Men altså, jeg er jo en ganske forskjellig spiller enn det for eksempel Radi er. Jeg kan ikke gjøre det Radi gjør. Absolutt ikke. Så jeg må spille på andre ting da. Gjerne prøve å posisjonere meg riktig. Og jeg får som regel, du ser aldri highlights av meg, men jeg får som regel alltid 20 frags, så spiller jeg bra, så får jeg 30. Spiller jeg dårlig for 15, ikke sant? Jeg spiller som regel greit, men det er ikke noe... Jeg tar som regel opp for killsa mine på posisjonering, da. På en skala fra 1 til 10, hvor mye bryr du deg om statsene? Jeg bryr meg... Så lenge laget mitt vinner, så bryr jeg meg ikke om statsene mine i det hele tatt. Det endrer meg ganske mye på det i det siste også. Ja, det er litt det jeg var ute etter. Jeg dropper ting, altså jeg lar mine spillere få. Så jeg liker å spille AK, men jeg dropper gjerne en AK til en teammate og tar en M4 i stedet på en måte. Så det er ikke noe... Så det er takket som jeg sier for meg, altså. Men det gjorde det før, da. Det gjorde det før. Ja, jeg fullt klarer over det. Ja, men over til Nordligaen i fjor, da. Ja. Så kan vi ta en liten sånn intro for dem som ikke... Altså for meg så vet jeg jo godt hvem dere var, men dere var sånn Nordic Bulldogs. Kan du kanskje si jo hvordan spillere... Dere hadde med, og kanskje litt hvilken rolle de hadde i laget. Ja, det var jo ganske... Jeg kan godt starte med hvordan jeg kom inn i laget, da, for det var jo ganske morsomt. Det var slutten av 2016, tror jeg, eller i hvert fall rundt september-oktober. Det var slutten av forrige sesongen til Nordligaen, sesongen før. Så søkte jeg etter et lag, eller ville i hvert fall prøve meg i første divisjon, da, for det var jo en god del som allerede fikk sjansen i første div. Så jeg det at Philip var på utkikk etter folk. Så spurte jeg om å få være med eller prøve noen games. Så jeg måtte overbevise han litt da. Det måtte noen overbevisning til. Jeg måtte selge meg inn altså. Det var litt sånn cheesy. Jeg måtte bruke litt sånn cheesy ord da, men det er lov. Ja, det er lov. Jeg fikk jo sjansen, tenker jeg. Så det er jo verdt det. Så når jeg spilte med dem, så fikk jeg jo alle rollene jeg ville ha. Jeg hadde jo ganske frihet. Jeg måtte ikke sitte og spille support eller førstemann inn. Jeg fikk jo gjøre hva jeg ville, egentlig. Og sånn sett så hadde jeg den friheten i Nordic Warthog som jeg tror jeg aldri ville få tilbake igjen. Og det var ganske gøy, men... ja. Det startet jo med at vi hadde en helt annen lineup enn vi hadde... For det kan være Logic X og lignende, har du ikke sett i starten? Ja, vi spilte med, det var meg, Christian, altså K-Switch, og så var det Philip, og så var det, jeg tror det var Logic X, og så var det, jeg tror det var Snipey, eller noe sånt, da spilte ett game eller to, eller noe sånt. Han ville vist ikke bli med, fordi vi var dårlig, et eller annet sånt. Og så ble det til at det som var da, at jeg hadde egentlig en plan for hvordan vi skulle, på en måte, hvilke spillere vi skulle ta inn. Men når man kommer inn i et team, så har man ikke så mye å si. Jeg måtte bare høre på Philip. Jeg visste jo egentlig hvilke spillere som var gode og ikke.
Men det er vanskelig å overtale en som har vært i første divisjon i 2-3 år, ikke sant? Eller i hvert fall vært i toppen, da, med at hvilke spillere som trengs. Jeg husker vi prøvde en som heter Septi. Ja, han som er Celeste eller noe, det. Han som er Celeste eller noe, i mine øyne, som er han en av Norges beste spillere, i mine øyne. Kanskje ikke topp tre, men han er i hvert fall oppe i sjiktet der. Ja. Det var ikke så lett å få han inn, skjønner du, for det var liksom, jeg hadde ikke så mye å si. Men etter hvert, så fikk jeg heldigvis litt mer å si, og da fikk jeg inn de spillerne som jeg trodde kom til å gjøre det bra, da. Og det, ja, det ser jo hvordan det gikk. Grande og Radio pratet om det andre. Ja, det var jo først Radio, da. Eller Grande steppa, Grande var bare en sånn stepp en match eller noe sånt, for vi trengte igjen på en eller annen sånn turnering på IC, ja. Og så ble det til at vi spilte med han hele veien. Ja. Og Radio var det jo, ja, det var jo egentlig jeg som fikk han over, da. Men litt sånn rollene deres da, i laget, for det jeg tror mange ser jo liksom på Philip litt som en sånn ledertype og sånn, men det var ikke han som kåla, så vidt jeg forstod. Nei, det var Christian, det var K-Switch som kåla, som tok for seg den biten der. Så var det jo flere som kom med input og sånn, men det var Christian som var, K-Switch som var lederrollen da. Men vi manglet litt sånn skikkelig lederrolle, vil jeg si, det er en som kunne si sånn der, nei gutta, nå er det fokus, ja. Stopper vi der, gjør vi det, ikke sant? Det manglet litt det, men vi hadde K-Switch som caller, og det var det hele veien. Og så du, og så var Philip og Entrefagger og support, eller? Han spilte, det var egentlig, vi satt K-Switch som entry, faktisk, som Eagle. Så han var egentlig, jeg og K-Switch spilte alltid sammen for det meste, prøvde å spille sammen i hvert fall, så gjorde at vi gikk 1 og 2 inn. Ja. Philip spilte en god del support, men det var jo egentlig, ja. Det var ikke så veldig mye support i det hele tatt. For det var jo, han pleide alltid å lurk og sånn da. Så det var egentlig ikke en sånn veldig sånn satt rolle for support. Litt sånn diffuse roller nesten. Ja, det var litt sånn veldig, veldig løst. Jeg vil si veldig, veldig løst. I hvert fall, periodevis. Men dere startet bra. Dere hadde jo egentlig full kontroll på den playoff-plassen. Det gikk jo relativt greit, hele den der internett-delen. Hvordan følte dere det sånn? Fikk dere prekka ikke mye? Kom dere godt forberedt? For jeg hørte noe om dere egentlig hadde fokuset på ESA Main. Ja, altså, jeg hadde ikke det. Så hadde jeg best fokuset på Telenor-ligaen, men det var jo internasjonalt vi ville spille bra, da. Ja. Vi prekka for, det som var problemet er at vi prekka de mapsa i, som ligger i poolen til ECA, og den poolen er jo, altså, du må prekka alle maps. Så du blir aldri god på ett map, og det er litt kjipt. For du sitter, det er sånn, i CM1 er over sånn 3 måneder, eller 2,5 måneder, og da sitter du og pracker ett map 2 uker, og så ett map. Det er skikkelig krise, egentlig. Så det ble sånn. Det er fordelen at vi har alle mapsa da, men du har aldri 2-3 maps som du er skikkelig god på. I hvert fall ikke når vi ikke får pracka ordentlig hele tiden. Er noen lag i Telenor-ligaen der som imponerte det, eller som skuffet det eventuelt. For det var jo en... det ble jo litt frafall. Norse var jo selvfølgelig, hadde jo vært... Det kan vi komme tilbake til etterpå. Hadde vært god i en playoff, men... Ja. Men røyker jo. Men er det noen andre lag som på en måte som du ble imponert over, eller som eventuelt skuffet det litt? Ja, altså... Vi spilte jo en del med nerver, da. Altså, hele gjengen. Så det er litt vanskelig å si, men... jeg må jo si det, jeg ble litt skuffet over Demise, selvfølgelig, og ja. Du er ikke alene? Det er vel, utenom det så tror jeg det ikke var sånn veldig store overraskelser. Jeg trodde ikke Celestial kom til å klare en playoff-plass. Nei, men det gjorde de jo egentlig ikke heller da, hvis du tenker sånn. Nei, sant det. Og jeg visste at, eller jeg visste ikke, men jeg trodde at labbet hans ikke kom til å gjøre det bra. Sånn, typ sånn som de gjorde. Trodde det, altså? Ja, jeg har sett UV-spill, og de gutta her har jo... De har jo vært i scenen lengre, så... De kan CS, da, så jeg trodde at de kom til å gjøre det bra. Og Norse og Temp var jo klare favoritter, da. Det var jo ikke noe å si på det. Nei, for dere var vel... Jeg husker det var noe preview, noe... Det var Warclown og dem som prøvde seg på noen eksperttips før sesongen, og da var det vel bare en eller noe som hadde dere til playoff. Så ja, dere,
selv om dere har troet på dere selv, så var det for oss litt utenom, da, så var det jo en liten overraskelse, sånn sett. Ja, jeg tror... jeg tror vi også ble spått nedrykk av noen, men uansett så tror jeg... Jeg tror det var kanskje litt andre meninger av spillerne enn det de kom med, da. Jeg tror kanskje det var mange spillere, som, eller mange folk i Norge som trodde at vi kom til å komme litt lenger opp enn det vi gjorde, da, i den... Ja. I den der, og så var det kanskje en sesong litt preget av at det var få lag som prekket mye. Altså, det var jo Norse Abandoned, da. Temp prekket jo ingenting. Celestial prekket vel en del, men den var jo ikke en av gode lagene, på en måte. Lavi prekket jo ingenting, men gjorde det bra. Ja. Det er litt synd, men det var en sesong som ikke var... det var ikke den beste sesongen, tror jeg. Det var ikke det. Det var... Nei, men dere kvalifiserte dere også til playoffs. Men før dere dro til playoff da, jeg synes det er litt viktig å ha med, så var dere på Copenhagen Games. Stemmer. Når dere kom til Copenhagen Games da, så var det jo veldig usikkerhet om hvordan av lagene som kom til å gjøre det best av norske. For det var jo Temp og oss og Skam og dere som kanskje var de største favoritter, og så er det Pantera litt under da. Ja. Og så hadde du sånn toppen e-sport og sånn, men ingen som forventet noe særlig av dem da. Men dere, husker dere fikk scenekamp, første kampen. Vant relativt greit. Og da tenkte jeg sånn, ok, Nordic War Dogs, de er der de er på nett. De kommer til å... De kommer sikkert til å være best av de norske. Nå glemte jeg selvfølgelig Norse da, men de var såpass favoritter, og de kom jo lengst da. Sånn. Men også andre da. Ja. Men... Stemningen i laget virket å være litt halvveis da, når jeg pratet med dere midtveis der. Kan du fortelle litt om hva skjedde fra starten av Telenor-ligaen da det virket sånn at det var på honeymoon og alt gikk som en dans på rosa, og så plutselig var stemningen litt ladet, selv om dere har gjort det ganske bra. Ja, det var vel litt sånn crash på personligheter, vil jeg si. Du kan ikke ha så mange sterke personligheter i et lag, eller kan det, da må man gjerne gå inn for at man må endre seg i den lagperioden, og det klarte vi ikke. Og det ble litt sånn dårlig stemning på hvordan vi spilte CS. Jeg er ikke så veldig fan av å spille sånn CS som vi gjorde, altså. Jeg hater det, for det er sånn... Så løst, liksom? Veldig, veldig løst, for det setter så mye press på enkeltspillere. Så det med Grande, altså hver gang han spilte dårlig, så ble han gikk han helt ned i kjelleren, og samme gjelder jo meg og Radio. Det var liksom ikke... når man spiller ordentlig strukturert, selv om man spiller løst, så er det i hvert fall taper man, så kan man i hvert fall si det at man spilte på en måte som gjør at... man spilte i hvert fall mer riktig, da. Og det så man jo under Copenhagen Games, jeg vet ikke om det er noen som så de games våre, men vi spilte jækla løst. Og det var sånn... Det ble dårlig stemning av det. Og så var det noen tap der som vi ikke skulle tape, og da... Dere hadde vært krisemøte der, synes jeg husker. Dere sa akkurat at dere tok på lenge og pratet, og... Så det var vel kanskje et lag som ville for mye, kanskje, eller? Hva tenker du om det? Ja, det var etter en match vi tappte mot et islandsk lag. Jeg vet ikke hva de heter, men... Seven? Ja, Seven var det nok. Og det er jo ikke helt dårlig, men det er et lag som vi har... Vi prakket mot de online sånn 2-3 ganger av en sånn måned før, og så de var jo ikke noe gode i hele tatt. Det var sånn at de måtte strette i sånn 10 runder med vilje for å på en måte gjøre det til noe kamp, og det var jo ikke vi var ganske knekt da når vi tappte den matchen her. Vi hadde jo, av de lagene som var der, du snakker veldig mye om Demise og eller Pantera og de Skam og de gutta der. Hvis de tappte en kamp, så er det jo ikke, det er ikke noen krise for dem, ikke sant? De dro jo mye ned der for det sosiale. Mens for meg og mine lagkamerater, så var det kun det sportslige. Altså, vi hadde jo ingen, jeg kjente jo ingen der. Eller kjente jo noen der, men det var ikke noen sånn der kompisstemning. Vi ville jo bare vinne, og når vi tapte mot Seven, så er det jo... Skal sies da, hadde vi vunnet mot Seven, så hadde vi møtt iGame, og det hadde nok blitt en tøff kamp det også, men vi skal slå de, altså. Men det føltes bare ut som de var... Ja, de var... De traff alle skuddene sine. Og det skjer jo en gang iblant. Altså, de er jo ikke sånn så dårlige. De er jo helt greie. Og hvis de har dagen, så kan de... Så BO1 på Lano, da, det er jo... Altså, det er jo en bingo, liksom, sånn sett. Ja, og det er stage og litt sånn nerver og... Ja. Så det er ikke...
ikke en skikkelig overraskelse, men det knekker jo oss uansett da, for det var vi ute, ikke sant? Ja, du har egentlig svart litt på det da, men sluttspørsmålet om Copen er, var Copenhagen Games en nedtur resultatmessig? Ja, det var det, absolutt. Ja. Det var det. Men ja, mye bra LAN-erfaring da, det er det. Absolutt. Så kom det vel fram ganske tydelig etter Copenhagen Games at dere var sang på siste verset. Om dere ikke sa det utad selv, så skjønte vel Ida allerede på Copen, og hvorfor dere røyker sånn som dere røyker Copen, så lå det veldig kort da. Men dere dro til playoffs, samme lineup, uprekka antar jeg, eller hadde dere prekka noe forkant? Hadde ikke prekka noe. Ja, ting gikk jo veldig bra der. Dere møtte jo, hvem dere møtte første kampen, det var mot Celestial. Det var mot Celestial. Husker dere, strugglet litt i starten på Mirage, første mappet der. Men hentet dere inn og vant relativt komfortabelt. Jeg trodde vi skulle tape når de, fordi det føltes som de var, ja, spilte bra da, de første rundene. Men jeg følte egentlig at vi hadde, når vi begynte å få de rundene, så sa jeg bare til gutta at de her overkjører vi. Det er bare å løpe ut midd og ta de hver runde, liksom. Da gjorde jo det. Men folk forventet, alt annet har vært en kjempe skuffelse om dere ikke hadde tatt dem. Meningen. Ja, det hadde det. Men det hadde vært BO3 da. Jeg tror vi uansett hadde tapt, hvis vi hadde tapt Mirage, jeg tror ikke gjort det, så hadde vi skjerpet oss og vunnet over på S og vunnet neste match. Ja. Men ja. Så møtte dere. Hvis Norse har vært der, så har de vært favoritter til playoffs, men når Norse ikke kom, så var favorittene uten tvil blant folk flest. Jeg tror 9 av 10 på gata ville sagt det at de kommer til å vinne playoff relativt greit. Ja. Så møter dere dem i en kamp som... ja, du kan jo forklare deg selv hvordan følte det gikk, for den gikk jo hele veien. Ja, vi startet jo med Inferno da, som det var dems map pick, eller... Ja. Jeg vet ikke om de hadde prakt. Det. Jeg tror kanskje de hadde plakka det litt grann, men vi vant, og det var litt overraskende, fordi vi har ikke plakka Inferno i hele tatt, men vi har spilt det, fordi det er jo på en måte i ECA-poolen. Så det var vi gjorde vårt, da følte vi egentlig vant aim-duellene, at vi var, ja, jeg var ikke redd i hele tatt, altså, jeg bare sa det til gutta mine, at det er LAN, og de gutta sier at de er bedre enkeltferdigheter enn oss, vi bare kjører på og tar dem, viser at vi er bedre. Og det var, ja, det funket i hvert fall på Inferno, så var det spilte vi Mirage mot dem, og der kom rutiner som de gjør da, altså rutiner, de spilte i hvert fall jækla bra sammen, de hadde, ja, jeg følte ikke jeg fikk gjort så veldig mye, de spilte veldig sakte, og det er det som er sakte, men så gikk de ofte sammen, og gjorde at de ikke fikk gratis plukk. De fikk veldig mye gratis på Inferno, men på Mirage var det veldig vanskelig. De fikk alltid trade og tatt ting rolig, da. Mirage har alltid også vært go-to-mappet til denne line-upen her, da. Ja. Jeg har sett litt på dem spille set og sånn, og de har alltid spilt bra Mirage. Det er jo sånn et bra Mirage-map, så at vi tappte den, det var... Ja. Vi tappte mot de før playoffen, altså i selve Telenor-liga-matchen på Mirage. De er gode, altså, på det mappet der. Ja. Så det er absolutt. Og så over på cash, der det alt var avgjort. Og der, det ble jo, hva ble stillingen til slutt der? 16-13, 16-14? Ja, det var veldig close. Jeg tror det blir 16-13. Ja. Det kan enda bli 16-14. Ja. Men et av de to var det i hvert fall. Men jeg husker, dere vant dem, og da var det liksom sånn, jeg husker, nå forventer litt jubelscene og sånt, men det var ganske tafatt, altså. Der hadde jeg forventet mer av gutta boys, altså. Ja, vi var jo glade, da. Vi ropte jo sånn, altså, du hører ikke alt under... Men det var mye sånn stemning, det var grei stemning når vi spilte, det var sånn, men altså, det var kanskje ikke roping og sånn, men det kan vi fikse neste gang. Ja, du vet igjen, Månsen satt pris på det. Ja, det som er da, ikke sant, det var, vi ble sett på som kanskje store underdogs, men i våre øyne, så jeg synes ikke... Det er LAN, og det er på en måte ikke... De spiller mot spillere som spiller CS konstant. Altså, vi sitter og spiller... Det er som ANSA. De har jo ikke spilt CS, og vi sitter og spiller CS konstant. Og det er jo... For oss er det jo bare en eller annen... Bonus. Match, ikke sant? Det er bonus å vinne, og så vi sitter der og tenker at det her vinner vi. Så da gjør vi det. Og så er det litt sånn... Og der tror jeg du er flink, da. Utenfor det jeg har hørt fra... Både det og andre også. Hvis du kommer til en match...
og føler deg som kjempeunderdog, så har du tapt nesten uansett. For hvis det en ting du tar på i CS, så er det ikke tørre å ta duellene da. Og det var jo kanskje litt av styrkaker, så dere hadde lite å tape, tempo hadde alt å tape, og så samtidig har dere noen spillere som er gode når de har glid. Det var vel kanskje du og Radi som stod frem mest. Grande skuffet mye i mine øyne. I forhold til han var den beste spilleren online. Var ikke det på land, det var du og Radi som dro det. Og så hadde du sånn som Philip, som nesten overpresterte litt i mine øyne. Han har et par veldig bra runder med AWP, og selv om ikke AWP som CT er det vanskeligste, så får han kill seg på å holde vinkelen, da. Og jevnt overslevert er alle fem greit, altså. Mens du og Grande litt underprestering i forhold til hvor god han var online, og så du og Radi leverte bra, da. Ja, Philip spilte ganske bra. Han spilte... Han sa han hadde lyst til å plukke opp AWP-en, jeg tror det var for videre da, etter det teamet her, og så spilte han med det. Han spilte også på Inferno, tror jeg han hadde ganske bra T-side med AWP. Så det funket. MVP, jeg vet ikke om det ble noe offisiell MVP der, men i mine øyne så var du MVP i fjor. Du har også litt å forsvare i år. Vi skal ikke prate om det enda, for det er fortsatt veldig usikkerhet om hvem som får de ulike plassene til Nordligaen, så derfor har jeg ikke lyst til å prate for mye om det enda. Det kommer sikkert i en senere episode. Men jeg har lyst til å prate litt videre, avslutter nå, og prate litt om Sukta, ja, som er ditt nye lag. Det er du, Radi, Halserk og Enix og Truth. Ja. Hvorfor skal vi utenom ha troa på dere? Nei, altså, jeg synes, personlig synes jeg vi er Norges beste lag, uten tvil. Bare med de prestasjonene. Sett vekk fra Dignitas, antar jeg. Sett bort fra Dignitas, som er klart, klart best. Men sett bort fra de, så er vi, i mine øyne i hvert fall, klart best. Vi har prestert mot lag som konstant gjør det bra. Tappte så vidt mot Team 1 og 3 her om dagen i Nordic Championship, som da er på andre plass i Premier. Har vunnet mot Planet Key, vunnet mot Outlaws, vunnet mot team som er ganske gode. Og vant til å gå også i går mot Fragsters, som vant gaming.dk, dust2.dk, eller hva det kan hete, den her turneringen rett for Coop-en her, så det er jo et bra lag. Ja, Fragsters er absolutt, jeg tror de mistet en spiller da, men de hadde uansett fire av dem, så de har vært team veldig lenge da, for oss. Og så har vi jo egentlig, vi spiller CS da, det skal sies. Vi sitter og konstant ser på ting, og ser og spiller, ser og legger inn timene, og det er en av de viktigste grunnene til at et lag lykkes, at det liker CS, da. At folk sitter og finner ut av ting på gøy, og at det ikke er sånn der, nå er det prekk, nå gidder jeg ikke. Så vi har en kombinasjon med, jeg vil si, ung talent, og sånn relativt erfarne spillere. Vi ligger litt nede på den måten at vi ikke har noen som er på en måte skikkelig lederskikkelse, men... Ja. Men det er Truth som både har tatt den. Det er Truth som har tatt den. Så det er han som er i IGL og Captain. Hvilke mål har dere for 2017? Vi vil vinne main. Komme oss opp til Premier. Det er jo en gedigen skuffelse hvis vi ikke klarer det. Skal sies at det er tidenes vanskeligste main-gruppe som har vært noensinne, tror jeg, og Vega Squadron, Dignitas, eller nå er jo Dignitas ryker. Outlaws, masse gode teams, som egentlig er mye bedre enn main, men vi skal gi det alt, og det er det som er målet. Hvor mange er det som rykker opp? Det er fire stykker, så det er... Tøft, når det er. Det blir tøft. Det kan hende, det er åtte også. Det kommer litt an på om de utvider slottsa sine, eller hva de gjør. For det er helt tullete i mine øyne at de ikke gjør det når det er såpass gode lag. Men vi får se. Så det er målet, og så er det selvfølgelig til Nordligaen, men det gjenstår å se hva som skjer med de spots og sånne. Det får vi komme tilbake til senere. Ja. Avsluttende her. Topp tre spillere ser opp for i Norge høsten 2017. Ikke fra Sukta. Ikke fra Sukta? Ja, ok. Da er det litt vanskelig. Jeg spilte en del med Hellberg, altså Kristoffer Andersen, som han heter. Som spiller i Demise. Som spiller i Demise nå. Jeg vil absolutt si at han er en av de spillerne som er up and coming. Så lenge
Jeg har spilt med den ganske lenge, så jeg vet hvordan den har endret seg gjennom den perioden, da, for å være en sånn en kar som ikke bryr seg så veldig mye til å sitte og DM og litt sånn. Så absolutt opp for han. En spiller til. Ja, jeg vil si Chris. Jeg har ikke spilt så veldig mye med han, men jeg har sett at han bruker tida på CS. Ofte jeg sitter og spiller DM klokka 6 på morgenen og ser han komme inn. Det er litt, han er litt svett da, men det er morsomt uansett. Må til det. Ja. Og siste spiller jeg vil si så opp for er Septi, som spiller Celestial. Han er ganske, ganske flink både med AWP og rifle. Så lenge han gidder, så kan det bli bra. Ja. Så absolutt de tre spillerne der, så se opp for. Ja, nei, jeg kjenner jo godt, veldig godt til Chris, selvfølgelig. Helleberg kjenner jo greit til, og så Septi, han kjenner ikke noe til. Så det skal bli spennende å se. Ja. Vi skal følge med. I mitt lag, hvis jeg får lov til å si det, så er det jo klart Radio og Halsak der, som jeg håper er ta steget. Som det allerede begynte å vise siste tida. Ja, det blir spennende. Dere har jo fem individuelt ganske gode spillere, så det er jo håp. Absolutt. Ja, absolutt. Det er jo det. Men det spørs hvordan vi klarer å spille sammen over lengre tid, og hvordan vi velger å spille. Da. Akkurat nå så føler jeg vi har en god kombinasjon av struktur og at vi kan spille litt sånn ganske løst, men de spiller ikke så veldig løst egentlig heller. Vi er ganske, altså, tror jeg det er ganske streng, så det er bra. Vi begynner sånn, og så kan vi heller utvikle oss en annen vei. Det er godt poeng. Nei, men dette vil jeg bare takke for at du stilte opp, Rosie. Er det noe du vil avslutte med å si? Eller? Nei, egentlig ikke. Følte det ikke greit, så det blir morsomt å se hvordan denne videoen kommer frem. Vi får se. Den er grei. Da avslutter vi første episode. Andre episode vil komme sikkert om en uke eller to. Temaet er ikke bestemt, så om noen har noen forslag til hva vi kan ta kontakt. Den er god. Ha det bra.